Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Ludvig Spiller Sly 2, Band of Thieves. Vi skal nå starte på episode 5, og den starter jo som vanlig med en video som vi skal se på, selvfølgelig. Og vi skal slåss mot grevinnen for siste gang. Og det er en kjedelig episode som jeg ikke liker nok en gang. Time for a little payback. The Contessa, having escaped us in the prison, is now hiding out in her castle estate. It's a well-fortified, gothic nightmare that would make any thief run in terror. Terrible or not, that's where we're headed. To sweeten the deal, we've learned that the Contessa, who until recently was a secret member of the Claw Gang, is in possession of the Clockwork Eyes. The Thievius Raccoonus describes the eyes stopping opponents dead in their tracks, transfixed in their gaze. It doesn't take a genius to figure out what an accomplished hypnotist could do with such powerful artifacts. News of the Contessa's corruption has spread to Interpol. Constable Neela, being closest to the case, was granted a cash allowance to hire an army of local mercenaries. It looks like we're walking into a full-scale war. But we have to act now, before things go from bad to worse. Sly Cooper and the gang in A Tangled Web. Den hørtes veldig skummel ut, selvfølgelig, og det er den jo også. Men hvor skummel kan den være? Tydeligvis veldig skummel. Vi skal som vanlig begynne å ta bilder og alt det greiene der. Starter alltid med det skjedelige greiene. Og denne episoden her sånn er jeg ikke noe fan av. Det er jeg heller ikke med episode 4 som vi er ferdig med, heldigvis. Yes, det gjør vi alltid. Looks pleasant enough. Oh, and stay clear of tanks. You know, so you don't get blown up into little sticky pieces. Det skal jeg prøve på. Oi, shit, der var det makt. Yes, det som er greia er sånn her at Neela og grevinnen har vakter her. Eller, hva skal jeg si? Hva skal jeg gjøre med denne her? Skal jeg ta bilder av den, eller? Åja, det skal jeg, selvfølgelig. Oi, jeg kan nesten ta bilder av den der. Men da gir det litt mer mening. Jeg skal bare ta et bilde av den. Oi. Der. Boat. Ok, det var veldig dårlig bilde av båten. Men jeg fikk et bilde. Jo. Men Neela har tankser her, og grevinnen har tankser, pluss vakter her. Så det er veldig mye å, hva skal jeg si, veldig mye å bry seg om, eller passe på, er det det rette ordet å si. Oi, shit. Nei. Selvfølgelig tar ferdig opp igjen, og så rett ned der. Ikke bra. Oppe dit, ja. Nice. Ah, yes, det gikk. Yay, på første flaske på dette stedet. Ikke dårlig, ass. Jeg skal faktisk ta bilder av det huset her også. Det er fordi at det her er huset til Neela, eller det er ikke huset til Neela, men det er hovedkvarteret til Neela. Det er hvor Neela holder til, da. Og jeg skal ta bilder av den ballongen! Ok, Neelas headquarter. Det er rett ved siden av vårt hovedkvarter, så det er egentlig litt skummelt. Men ikke veldig skummelt, bare litt, litt skummelt. Skal vi se om vi får tatt bilder av den. Det får vi ikke lov til, nei. Shit, nå ble vi nesten busta. Jeg har ikke lyst til å bli busta så tidlig. Har du... Det er noe vi skal ta bilder av der borte, som beveger på seg, se. Ja, det er... Var det tanksene? Ok, vi skal ta bilder av en tanks, tydeligvis. Som, eller det var tanksen til... grevinnen. Oi, shit, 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 shit! Unnskyld, du var ikke meningen! Jeg er snill jente, eller gutt, eller hva jeg er for noe. Jeg har enda ikke bestemt meg for hva jeg skal være. Skal jeg være gutt, eller skal jeg... Nei, det er jo tuller. Hvor er det luftskipet nå?
Ok, hvorfor kan jeg ikke ta bilder nå? Det var veldig rart. Jeg kan ikke ta bilder nå, så jeg måtte drepe meg selv. Det var den letteste måten å drepe meg på. At the moment, i hvert fall. Jeg vil ikke dø av å bli drept av en Nila-tanks, eller bli drept av grevinnen. Nå kan jeg ta bilder igjen, ja. Ok, for det var noe feil i sted. Der! The blimp! Den der er awesome. Kanskje vi kan bruke den til en fordel, ja? Det kan godt hende at vi kan, altså. Nå får jeg ikke tatt bilder igjen. Det er ikke bra. Så jeg tror jeg må gå og ta selvmord igjen. Så rart. Se, jeg kan faktisk ikke ta bilder. Det er rart. Jeg vet ikke hva det kommer av, men jeg må drukne meg selv for å... Vil jeg ikke drukne? Ja, få tanksen i røben. Du, jeg slår deg. Se meg. Skyt meg da. Au, det gjør det dritvondt. Au, vi er bare... Jeg døde. Nå kan jeg forhåpentligvis ta bildet igjen. Du må gjøre det på den vanskelige måten. Skal vi se. Nei. Det ser ikke ut som at jeg kan ta bilder, faktisk. Så rart. Det er veldig rart. Det har jeg faktisk aldri opplevd i Sly før. Det må være en slags glitch i spillet, altså. Men jeg har aldri opplevd en glitch i Sly før. Nå har jeg det. For ikke tatt bilder. Også på det sjelige stedet som vi er på nå. Men egentlig vekk fra denne episoden. Episode 4 og 5 er de verste på hele Sly, altså. Ok, nå kan jeg tydeligvis ta bilder igjen. Rart. Dere ser ikke meg. Oh damn. Slutt å se meg da, det er ikke meningen. Du skal ikke se meg, din dumme tanks. Se meg enda da nå. Se meg enda, ja. Hvor lang range har den dritten? Den hadde veldig lang range tidligvis. Det er ikke... Oi. Der falt vi. Det var ikke bra. Ta tak da, Sly. Jeg trykker på sirkelåt, jeg. Det er verst alt. Ok. Her ser du meg ennå? Hva skjer med de, ja? Slutt, din dumme tanks. Slutt. Oh my! Ja. Such death. Ah, jeg tok sånn dobbelt bakpåsalto før jeg dava. Ok. Det var mye vanskeligere enn det jeg hadde trodd. Faktisk. Jeg feiler bare på å ta bilder, vet du. Det er ikke bra. Det er egentlig ikke noe vanskelig del. Da jeg bare suger på den banen her, altså. Det kan jeg ærlig innrømme. Jeg er ikke så stealth, jeg bare går rett på, vet du. Det dummeste man gjør. Så den tanksen der borte, den slutter jeg aldri å se meg. Det var enda merkeligere, egentlig. Der tok vi en. Contessa's Armory. Som vi tok bildet av nå. Vi skal komme oss opp til hva for nå. De tårnene er der. Jeg liker ikke den banen her, altså. Den er veldig kjedelig. Den er den kjedeligste, det kan jeg faktisk si jo. Det her er den aller kjedeligste banen på Sly. Ever made. Ifølge meg i hvert fall. Hvis du synes at det er en bane som er verre enn den her, så gjerne skriv det i kommentarfeltet hva du synes er den verste på Sly. Hvis du er enig med meg at det er den her, så er det mest sannsynlig den her som er kjedeligst. Altså. For det er det. Det finnes ikke noe kjedeligere bane enn den her, altså. Da er det i så fall god hvis du klarer å finne det. Da skal jeg... Hvis du klarer å finne en som er dårligere enn den her sånn, eller skjelig enn den her, så skal jeg... Da skal jeg ta meg av buksa og løpe ned Karl Johan i Oslo. Neida, jeg skal ikke det. Dere skal få lov til å ha deres egne meninger, men... jeg mener hvertfall på at det her er den skjeligste. Det sto jeg fast på. Episode 5. Den er så skjelig.
Og vi har sett begynt på den, og den er ikke morsom. Det kan jeg vel si. Der ser vi at Carmelita Fox er tatt til fange. Why are you doing this? Neela, she set me up. I'm an honest cop. Of course you are. I've read your psychological profile. I know that you're honest. Then why are you doing this to me? Because, dear, you're honest. You see, by chasing after Sly Cooper, you learned too much about the Claw Gang and its spice operation. It was only a matter of time before you figured out that I was a secret member. So, when Neela gave me a chance to put you in custody, I took it. Coward! You're a disgrace to Interpol. I'll make it my life's work to destroy you. Oh, I'm afraid your life, let alone your life's work, isn't going to last much longer. Once I integrate the Clockwork Eyes into this device, your life's work will be whatever I tell you. I won't be brainwashed that easily. Quite right. It won't be easy. Or painless. But I will reprogram your mind, and you will take the fall for me at Interpol. Now, just lay back and relax. Go to your happy place. And stay there forever. I don't think they've seen you. Ooh. Take a few photos and get out of there. Okay. No, I've got to help Carmelita. She's in trouble here. There's nothing you can do now. Get the recon photos and come back to the safe house. I swear, we'll find a way to help her. Det er veldig bra. Ta bildet av Carmelita, at det er det første vi gjør. Ja, det er bra, tror jeg. Ok. Clockwork's Eyes skal vi ta bildet av. Oi, det var litt for langt zoomet inn. Da klikker Bentley, vet du. Du får ikke lov til det. Tar du bildet så nærme, så ser vi ikke hva det er. Du ser det bare enda bedre, men YOLO. Han vakten, skal vi ta bildet av. Shadow of God. Heter han det? Tough is too sissy a word to describe those guys. Nei, han så ikke så veldig tøff ut for ærlig, men ok. That's Mind Shuffler. I didn't think they were real. It's made of equal parts science and black magic. Indestructible to conventional weapons. Jeg husker alltid slet med å finne den siste, den der Old Computer, men den står rett her. Den slet alltid med å finne når jeg spilte det første gangen. Men nå vet jeg veldig godt hvordan det er. Det var egentlig veldig fin bilde, den som jeg tok der. Jeg ble stolt. Skal jeg henge det opp på rommet mitt? Yes, da greide vi faktisk det oppdraget der. Det var ikke så vanskelig det, altså. Det var ganske lett. Easy shit, liksom. Bare på liksom da, men... The war between Neela and the Contessa has put the castle on high alert. To get at the Clockwork Eyes, we'll need to subtly manipulate this conflict to our advantage. Ah, bli hypnotisert. Nå tror jeg at det er en geit. Nei. I want to ask him a few questions. Vær så stig. Meanwhile, Sly and I are going to get a little paranormal. I'll slip into the crypts with the castle der, husker jeg. And put together a bad mojo box. Det er egentlig litt sånn halvveis kult. It should be enough to destroy the mind shuffler. Slot, you capture a few local ghosts and drop them into Neela's headquarters. Det er også litt sånn teit, men litt kult. Hopefully will inspire her to purchase more mercenary firepower. We've all got our assignments. Good luck. Yes, så det kuleste oppdraget er vel kanskje Bentley sitt, tror jeg. Men jeg tror vi skal ta oppdraget i neste episode. For denne episoden er sånn nær cirka på et kvarter, og det er det jeg vil at episoden skal være på. Se der, vi ser flaska. Yes, tusen hjertelig takk for at du har sett på denne episoden. Husk å trykke på liker, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!